kjøpte turmat fra Gilde på den lokale butikken, så tenkte jeg at jeg skulle teste ut det I dag. Dette her pasta bolognese med pasta og grønnsaker, 500 gram. Ferdig tilberedstende. 570 kalorier. Det jo akkurat samme som sånn real turmat, muligens at de lager på samme fabrikken, det vet jeg ingenting om. Veldig likte jeg har. Ingrediensene her, det da bolognese saus, 88% tomat, svinekjøtt, lauk, gulrot, vatten, selleri, utøva, er det merkelig grunn. Oliven og sojaolje, hvitlauk, salt, sukker, oksekjøtt, ekstrat, krydder, aroma, konserveringsmiddel, modifisert stivelse, antioxidant, pastaskruer 12%, durumhvete, inneholder gluten, egg og soja. Ja. Nå skal jeg prøve det. Jeg står her og godgjør seg nå. Ja. Det gjerne en masse krydder av. Det som jeg synes et problem med sånn real turmat, at det veldig mye saltere. Det for at jeg utviklet for elitsoldater som mistet mye, som jobber hardt, svettet mye, mistet mye salter. Trenger forstått på det. Det virker mer basert det der, altså. Ja, det var faktisk god. Jeg kan anbefale det. Nå hadde jeg ikke noe innatt. Nå laget jeg ikke ut av det. Jeg kunne hatt putt opp I... Ja, skal du ha liksom... mat på langtur, så ville jeg kanskje hatt opp I... mer fett. Smørklumper og sånt. Krydder kan du tilpasse selv, sånn vi. Jeg synes det var smakfullt, jeg. Absolutt. Og en anelse mindre salt, da. Det markert mindre salt enn det du finner fra Rea. Så jeg synes denne var bedre. Det ikke nok jeg mistenker at den laget på samme plassen som Rea Turmat, da, med en annen oppskrift. Det her langt opp du skal fylle med vatten. Jeg synes det litt håpløst å le på utsida. Men du kan jo selvfølgelig klemme fingre der, så har du en slags markør I hvert fall. Det enkelte som har noen fargestriper på innsida der du kan velge. Men ja, litt, absolutt et godt alternativ. Litt dyr. Den grei. Så anbefales
Det var i hvert fall da pasta bolognese, så da har vi testet ut øvrige senere.